Hele sammen, kjapp intro. Dette er en lengre del av en video som jeg har postet på Snap. Følg med på Snap. Det er bare til å søke opp Prebz. Let's go! Hallo! Denne videoen så er med meg Don! Vi skal taste-teste disse forskjellige cola-drikkene. Det er 7 stykker, og en liten twist er at vi har med oss Pepsi Max Lime. Lime. Ikke lemon. Har du lyst til å begynne å taste-teste, eller har du lyst til å forsyne meg? Jeg forsyner deg. Ok, greit. Hvis du er klar. Så jeg er klar rett etter at dere har abonnert. Abonner! Sånn, ok, da er vi klar. Det er masse eim av forskjellig brus. Ja, du ser ikke svarene her nå, sant? Nei. Pepsi Lime. Ok. No brainer. Ok, nummer to. Oi. Den var litt vanskelig. Jeg tror det er den first price colaen uten sukker. Så jeg holder en liten mynt på Cola X uten sukker. Foreløpig, altså. Foreløpig. Da f***. Jeg har meldt så høyt i hodet mitt at liksom, ja, dette tar jeg no stress, liksom. Nå sliter du. Det var dritvanskelig. Ok, den må jeg bare vente med. Ja, avventer. Nummer 4. De smaker jo litt alle sammen. Jeg tenkte grans med sukker. Så. Ok. Det er Pepsi. Da var du rimelig sikker. Det er cola uten sukker. Nei, det er cola uten sukker! Jeg har ikke kontroll i det hele tatt! Jeg har én. Jeg har ikke smakt Pepsi. Jeg har ikke smakt Pepsi Max. Jeg drikker Pepsi Max hver dag. Jeg har skrevet ned en gjetting på alle utenom nummer 3. Det er cola. Det er first price uten sukker. Det sa jeg, sant? Det sa du grans cola med sukker. Jeg endrer litt uten. Ok. 5 må være Pepsi. Ok. Jeg finner ikke Pepsi Max! Dette er grans med sukker. Dette er Pepsi Max. Jeg har så mye feil. Jeg kan si at du har 5 riktige. Hæ? Nummer 1, det er lime, sant? Pepsi lime, riktig. Ja. Nummer 2, det er... Hva gjettet jeg? Du sluttet med å gjette gran med sukker. Ja. Og det er riktig. Yes! Nummer 3, der gjettet du cola med sukker. Mm-hmm. Det er riktig. Yes! Du kan faktisk komme hit og så fortelle meg. Nummer 4 er Pepsi Max. Hæ? Og du sa grans uten sukker. Og først sa du grans med sukker. Nei. Jeg tror ikke dette er til å bli Pepsi Max. Nummer 5, du gjettet vanlig Pepsi. Ja. Og det er riktig. Nummer 6. Du gjettet Pepsi Max på den. Det er altså grans cola uten sukker. Og det siste er gjettet du cola uten sukker. Og det er riktig. Pepsi Max, den bare forsvant. Det er det flaueste av alt. Det er det jeg drikker aller mest. Men jeg drikker det kaldt, og det skal jeg si. Da blir det spennende å se hvor mye du får. Ja, det må være Pepsi Lime. Håper jeg. Jeg gjør sånn, jeg. Hæ? Den kjente ikke jeg igjen. Eller? Den var litt weird. Jeg lurer på om det er denne. Eller er det... Den var ikke god. jeg drikker jo Cola Zero hele tiden. Og jeg er litt redd for at jeg gjør feil på det, men... Oi. Oi. Nei, det er noe. Hæ? Jeg er helt forvirret, Preben. Jeg trodde det skulle være lettere enn dette. Men limen, skal jeg... Jeg må vente med den. Nei, det må være lime. Jeg tror alle er lime. Dette smakte sånn... Det var liksom billig cola-smak. Faen! Alt smaker det samme, Preben. Du har tatt det samme i alle koppene. Jeg lover. Det er en prank. Det er en prank. Det hadde vært dritmorsomt. Hva er det her? Det er lime. Nå gjør jeg sånn. For helsik. Nei, det er lime. Limen er der. Ta den der. Jeg trodde det skulle være gøyere, Preben. Ja, det er limen. Den også smakte sånn billig cola nå. Alt smaker billig cola nå. Jeez Louise. Men, hvorfor er det sånn fruktig smak i den? Fordi at den er søt, kanskje. Fordi at den har sukker i seg, kanskje. Ok, nå må jeg bare se hva jeg har valgt her. Dette. Oi, men med den fruktige, så gjør jeg sånn. Jeg gjør faktisk sånn. Nå har jeg det. Den der. Sånn. I'm locking in. Er du klar for det? Ok, nummer 1. Du gjettet Pepsi. Det er gran uten sukker. Nei! Nummer 2. Du gjettet cola uten sukker. Det er cola uten sukker. Åh! Yes! My fave! Du gjettet Pepsi Max. Svaret er cola. Med sukker? Med sukker. Åh! Nummer 4. Du gjettet Pepsi Max.
Lime. Det må være den. Det riktige svaret er Pepsi Max med lime. Yes! Jeg må ha en swig til den. Nummer 5. Du gjettet Grans cola uten sukker. Svaret er Grans cola med sukker. Ok. Ja, men det er greit. Det er et halvt poeng, liksom. Nummer 6. Ja. Du gjettet cola med sukker. Svaret er Pepsi Max. Ja, for jeg har byttet de, ja. Og da... Den siste, du gjettet gran med sukker, cola. Svaret er Pepsi. Hæ? Åja, får jeg se noe annet her, ja? Fuck! Nei! Så det betyr at du har 2 av 7 Nei! Riktige. Nei! Hæ? Ja, jeg tok den og den. Nå, de to er det rett. Ja. Cola uten sukker og Pepsi Max Lime. Åh, shit. Så du slo meg da? Og for det så må du abonnere på denne YouTube-kanalen her. Kanskje Dan blir med en annen gang. Vi får se. Kanskje, kanskje ikke. Kanskje jeg hiver han i fryseren etterpå. Det må du abonnere for å finne ut av. Ok, tusen takk for at du så på. Med alle brusene kalle. Yay! Hey. Ok. Og det var det.